Da er vi i gang om morgenen her. Står vi opp nord for Store Tjukkelvann. Helt nydelig. Trondheim er i gang. Han mente det bare var tusenbrødre her. Men det er en vanvittig fin leirplass. Der ligger han. Skal vi se. Her er fiskeren. Så har vi gutta boys der. Der. Har du sett? Her har vi nedpakking, og så står det faktisk en gjeng med reinsdyr. Ja, da avslutter vi i, var i nordenden av Store Tjukkelen. Her nå? Vi er ikke i Store Tjukkelen enda, men... Ja, men vi er ikke langt unna. Små fiskvatten. Gøtne, gavne, gattne, javre. Og vi campet her i natt. Fin plass. Liten kulp på innsida. Kommer vi fra bort Vekistan borti der. Nydelig dag. Herlig. Gutan. Gutan. Bedre enn det her går det kan bli, altså. Ja, nå er det helt herlig. Vi er så heldige at det er helt... Ja, dette er nydelig. Går det bra, Trond Egil? Skal du prøve, Frank? Skal vi se oss... Må du prøve, Frank, for å se. Åh, så går min sånn, og det er ikke tatt av meg. Jeg blir sikkert tatt av meg vesten. Ja, vesten er lurt å ta. Jeg tror du får det på. Jeg skal gå to runder uansett. Her har vi Trondheim. Borti her. Kommer guttene. Roy E. S. P. Ingen fisk i det vannet her. Trond Egil kommer seilende forbi her, får ingenting. Ingenting. Nei, ikke heller. Ingenting. Hver gang jeg har tatt opp, så har jeg hatt gress på. Jeg har to ganger nå jeg har tatt opp for å se ikke at jeg har et gress på. Ja, da fikk vi nivåforskjell her da. Liten den. Det er snakk om 30 centimeter. Nei, det er ikke mye, men det var veldig rart det kartet. Så vi må bære over i 10 meterne her. Det var ikke stort. Plutselig begynte en packraft å blåse av gårde her. Han går feil vei også. Nei, men du bare... Vi har jo lagt det her. Det er den andre steinen der nå da, som ligger og sperrer opp. Det er sånn som vi ser utbyggen nå.
knakk året, Frank. Sti knakk året, så må du være forsiktig. Det gikk jo veldig fint. Fornøyd, eller? Ja, dagen har vært kjempefin, altså. Det eneste jeg ikke er fornøyd med er vekten på sekken. Ja. Den liker jeg ikke så bra, men... Nå skal vi bære nedover litt, og så skal vi prøve oss på elva. Vi har tatt av kjøler og sånn. Her er vi klare. Driver Trond Egil med siste hånd på verket her. Og her er det en foss bortpå, så vi må bare bære forbi den. Fikk du den på, Roy? Ja, Rossi fikk en på han, gitt. Å, fy faen. Så jeg får handa ned her, da. Ja, jeg kan hjelpe deg. Yes, Røyjern, er du klar? Ja, det er han. Nå skal vi bare starte nedover her. Det blir helt nydelig. Får vi et parti nedover her med litt småstryk. Trondheim er klar. Hvor er fjerdemannen, da? Hva skjedde med han? Han har knekt åra. Går stig med sekken ned på høyre siden et eller annet sted. Han skal gå langs elva nedover, så vi skal klare å ta den igjen til slutt her, tror vi. Ja, går det bra? Er du klar til videre? Jeg er klar, ja. Er det bra? Det er bra. Line nedover. Padle og line og komme oss nedover elva. Stille og rolig. Kanskje en kilometer til? Det er en kilometer cirka. Ja. Åh!
Hva sier du? Her er gryta? Ja, den er full av fisk. Det er ikke, her må jo holdes for ikke skal søle. Fy faen, vi er livredde for at den skal danse ned fra jetboilen her. Over jakka mi. Over jakka di inn i teltet. Nå er mygg i nakken og i øra og nei. Jeg kan hjelpe deg med myggen da. Nei, det går bra. Dette blir sinnssykt godt, tror jeg. Det tror jeg også. Svær gryte. Det blir svær gryte. Og fin fisk var det i dag også. Fin fisk for de som fikk fisk. Fra Gaukarvatnet. Gaukarvatnet. Her er det fossefall, og rett bak den steinen nedi der står en gjeng. Utrolig fint. Prøve et par kulper oppover her. Jeg har fått sikkert 50 sånne knøttsmål da. Hva som skjer her, Stig? Hva som skjedde? Ah, en liten ulykkesfugl på tur. Du er i hvert fall vår, det er helt sikkert. Så lenge vi har med Stig på tur, så tenker vi andre å være redd for noen ting. Ting skjer. Ser vi utover en Gaukarvatn. Var der i hele går og fiska. Skal fiske litt i dag også. Så skal Stig og jeg skal gå bak i der et par kilometer etter vann. Det er klemmelvann eller sånt, klemmelkjern eller sånt. Mens Frank og Trond Egil skal gå opp bak Gaukarvatn til venstre oppi der, til Virmavatnet og prøve der. Det er gutta på Virmavannet, Trondheim on the beach. Yes. Så nå er vi i gang med fiskinga. Skal vi se om vi klarer å få lurt den her ute. Det ser veldig grunt ut, det her vannet. Ja, dette er veldig grunt vann. Sandstand, hundre meter. Ja, sand land langt utover på denne siden i hvert fall. Men vi skulle gå rundt, så da tar vi denne siden først. Har du det greit nå, Trondheim? Åh, helt sinnssykt bra. Det er en hotspot vi fant her i Virmavannet. Her går elva ut, altså det er utosen. Innosen, mener jeg. Det er innosen i elva. Hatt en fisk her. Det er mulig det er en på marken nå. Vi får se. Jeg har stang stående ute. Vi har lunsja. Nå kuler vi den bare. Da kom drittværet, og Trondheim står og tyner fisk her. Ja. Er det fisk? Er du sikker? Den bygen som kom, vet du. Oi, der skjeiner den. Der kommer han, Trond. Det er fin fisk. Kjempefisk, Trond. Å, så fint du har kroket han. Han får leve, han der. Ja, det var en